dag er det skjærtorsdag, og da er det særlig nattverden som er i fokus. Ordet nattverd betyr aften, måltid. Et gresk ord for nattverd er eukaristi, som betyr takksiging. Og så har du det latinske ordet communion, som katolikkene bruker, som tyder fellesskap. Og her i vår kyrkje så har vi en altaring der vi vanligvis feirer nattverd. Som dere ser så er det en hall, og det tanken er at den andre halvparten den er oppe i himmelen, og der feirer de nattverd, de som har gått før oss. Og vi er jo vant med at nattverd er noe vi feirer i kyrkjebygningene våre. Men i opphavet så var påskemåltidet en samling i heimen med slekt og venner. De feirer påskemåltidet til minne om utferden av Egypt. Og når Jesus feirer påskemåltidet, så ga han det djupere mening. Da gjorde han det om til nattverden. Men det var også i en loftstove i lag med sine nærmeste. Med fest og glede. Senere så hadde de første kristne nattverdfeiring i heimene sine. Der kristne kom sammen i mindre gruppe, og så samlet de seg på større samlingene på søndager. Der de også hadde nattverd. Og da la Paulus veldig vekt på at det ikke skulle være forskjell mellom folk. De rike skulle ikke sitte mette for seg selv, og de fattige svultne for seg. For vi hadde alle del i den samme lekammen, og det skulle ikke være forskjell på fattig og rik, eller på mann og kvinne, eller trell. Så det er greit å feire nattverd i kyrkja. Vi skal få lov til det. Og kyrkja er bygning satt til sides for gudstjeneste bruk. Men det normale er å feire det i heimen, der to eller tre er samlet med Jesus midt iblant oss. Og ordet påske, det betyr å gå forbi, forbigang. Og vise til at dødsengelen gikk forbi de husa som hadde strøket blod av et lyteløst lam på dørstolpene. Dermed ble de redda og beskytta. Et uskyldig liv var gitt, slik at døden gikk forbi. Og nå, i den nye påska, så var det Jesus, Guds lyteløse lam, som ble offret. Og hans blod skulle bli strøket over våre liv og over våre hjerte. Og derfor står det at syndas lønn er døden. Men når et uskyldig liv er gitt, så kan døden, den evige døden, forbi det menneske som har blitt renset i Jesu blod, i det uskyldige blod. Og dette blodet er det vi drikker i den heilage nattverdsvinen. Og påska blir også kalt for det usyra brøds høgtid. Og det var fordi at usyra brød, det er et brød som blir laget raskt, som ikke har vært gjæra. Det er usyra. Og det var for at Israels folket måtte bake det hurtig. De skulle forlate Egypt fort. Og brødet hadde ikke tid til å gjærast. Så når jøder den dag i dag lager brødet til påskemåltidet, så blander de mjøl og vatten, elter knar og får det ferdig stekt på 18 minutter for å være sikker på at det ikke finnes noe gjæring i det. For gjæringa, syringa, surdeigen var et bilde på synden, og litt surdeig ødelegger hele deigen. Og denne jødiske oppfatninga gir Paulus uttrykk for i 1. Korinterbrev kapittel 5. Så lat oss holde høgtid, ikke med gammel surdeig av ondskap og synd, men med renhets og sannhets usyra brød. Og det var dette usyra brødet Jesus tok opp, braut, gav det til disiplene og sa: dette er min kropp. Den er usyra, en kropp uten synd og svik. Og når vi et og drikker Jesu kropp og blod, har vi fellesskap med Gud og med hverandre. Og nattverden har også et forkynnende element. Gjennom den så forkynner vi Jesu død på Golgata til hans komme. Og i nattverden tek vi imot tilgivelse, renselse, beskyttelse og Guds nåde i en konkret handling som vi kan ta og føle på.
Og Jesu blod og kropp er virkelig til stades I måltidet. En skal ikke ta lett på det, og en skal grunne hva som skjer I nattverden. Men vi ser at Jesus nekta verken den som skulle svike han, eller forråde han til å ta imot nattverden. Så om du som her I dag tror at Jesus døde for deg, stod opp for deg og lever I dag, så kan du ta imot det som han vil gi. Og om du ikke føler deg verdig, så det bra, for dette måltidet ikke for de verdige, men for de uverdige. For Paulus sa, der finnes ikke en rettferdig, nei, ikke en eneste en. Og det også audmjukande å gå til nattverden, for å sige vi til oss selv, til andre og til Jesus, det ikke rett med meg. Jeg har synd og fortjener døden, men jeg tek imot Jesu offer og det han gjorde for meg. Og så skal du vite at nattverden også åndelig mat for en pilgrim som på reise gjennom jordas ørkenland til det nye Jerusalem. Og også når du går fram til nattverden, om du vet at du har en konkret synd I livet ditt, så kan du mens du går fram, sier det til Jesus som det vær åpen og ærlig med han I det du går. Og så tenker du at når du tek brødet, så blir den knust for deg, hans kropp på Golgata. Og når du tek vin, så tenker du at hans blod blir utrent for deg, og han gikk fram med det blodet framfor Faderen I det aller høgste. Og så til veie brakte han soning for dine synder. Og du bekjenner dine synder, du gir han ditt liv, og så tek du imot hans perfekte liv og hans rettferdighet tilbake I nåde I retur, og det en god byttehandel. Han som ikke visste av synd, ble gjort til synd for deg. Han var slangen på treet. Han ble knust for oss, slik som kornene blir knust og blir til brød. Slik druene blir knust og blir til vin. Hans blod renser for all synd. Han utsletter det. Gud husker ikke lenger hva du har gjort. Vi har blitt kvite og reine I Jesus Kristus. Og det koster Jesus alt å gi oss denne gåva. Så la oss ta imot blodet og kroppen I vin og brødet med ydmykhet, takknemlighet og glede. Rent lyteløst blod fra Guds lam og usyra syndfri Jesu kropp I brødet og vin. Kom for alt.